For å skrive oppstilte stykker, så bruker vi en tabell. Jeg har tegnet opp noen, eller skrevet opp noen eksempler. Jeg har ikke skrevet to streker med svaret enda, men det skal jeg vise hvordan du kan gjøre. I Word så går jeg på Sett inn, tabell. Jeg setter av fire i dette tilfellet her, fire celler i en rad. Jeg skal forklare litt mer hvorfor. Og det er fordi at den første celler, altså første kolonnen da, skal gjøre plass til regnearten. Andre kolonnen skal gjøre plass til 100-plassen, 10-plassen og 1-plassen. Så du setter av plass per tall utifra hvor i systemet de hører hjemme. Og så ser dere også at jeg har en rad her oppe for låne- eller veksel-tallene, så har jeg de enkelte tallene som skal summeres eller skal trekke fra, og så sum til slutt. Så det vil altså si at jeg må ha fire rader. Og nå, hvis du står i siste celler i en tabell og trykker tabulator eller tab på tastaturet, så får du en ny rad. Det gjør jeg da altså fire ganger totalt. Og så kan jeg begynne å plotte inn det som jeg skal ha. Altså, første raden skal jeg ikke bruke til noe annet enn første tall som skal være med i regnestykket. Jeg markerer hele tabellen for å kunne justere bredden på cellene. Og på tabellverktøy så har du to faner som heter utforming og oppsett. Og hvis jeg går på oppsett, så har jeg også det som heter cellestørrelse. Her skriver jeg 0,6 for å få best mulig bredde på cellene, sånn at det er litt mer oppstilt enn hvis de hadde vært full størrelse. Jeg setter også den sånn at den kun skal ha den bredden hele tiden, sånn at du får ett tall per celle. Så er det bare til å begynne å plotte inn. I denne her cellen her skal jeg ha ett tall. Navigere videre med tabulator 0. 0, og så skal jeg ha minus 3, 8, og så skal jeg ha avvik 6, 2. For å få symbolet for veksling, så har du flere valg. Jeg har vist to her, en som er gjennomstrek av tall, og en som jeg har tegnet en figur. Gjennomstrek av tall, det finner du på hjemfanen, og en sett gjennomstreking. Da vil du få en vannrett strek i gjennomtallet. Hvis du vil ha en diagonal, så kan du tegne en figur. Da går du på sett inn, figur og linje. Da, med en gang jeg begynner å tegne nå, så blir det dannet en linje over tallet. Så nå har jeg tog den skrått over. Den er blå i utgangspunktet, så jeg velger svart. Den finner du da på tegneverktøy og format. Og da får du en indikasjon på at det her har jeg vekslet. I første raden så må jeg da sette plass til vekselstallene. Og det kan jeg gjøre med å markere hele raden. Trykk litt ut forbi sånn at hele blir markert. Og så bruker jeg det som heter hevet skrift på hjemfanen. For å få den litt over, litt luft mellom vekselstallene og første tall for utregning. Å trykke den, ser ikke ut som det har skjedd så veldig mye, men det har det altså. Og så justerer jeg ned størrelsen på skriften da. Så jeg tar 8. Og da kan jeg skrive inn 10 og 10. Og for å få vekseltall igjen, eller symbol, så tegner jeg altså da en figur og linje. Og så smukk, og velger mørkfarge. Da er det på tide å fjerne kantlinjene, og da går jeg og markerer hele tabellen. Og så på hjemfanen så har du kantlinjesymbol. Da kan jeg velge at jeg skal ingen kantlinje. Og da ser det sånn ut når jeg har fjernet. Og da er det sånn at de fleste vil ha en strek over svaret og to streker under svaret. Hvis jeg nå går på utforming på tabellverktøy, jeg har markert hele tabellen. Og her finner du også det å fjerne kantlinjer. Det jeg skal gjøre nå, det er å lage en tabell.
Så ser du at du har fått en sånn pennesymbol som sier at du kan tegne kantlinjer. Men du må også velge hvilken type stil det skal være på kantlinjen. Nå har jeg aktivert dobbeltstrek, og da kan jeg treffe akkurat på kantlinjen under. Så trykker jeg på utforming igjen, og så velger jeg enkelstrek. Da kan jeg tegne oversvaret. Trykker escape på tastaturet for å komme vekk fra tegnemodus, og da har jeg fått laget et oppstilt regnestykke. Så det var det.